Hjertelig velkommen til et nytt program av Styrk din tro. Denne gangen så er det en spesialutgave, kan man si, fordi at vi har fått besøk av en dame som heter Åshild Bjørk Tønnesen, og hun har et budskap, hun har fått et syn som hun skal dele med oss her på programmet på kanalen vår denne gangen. Så vi skal i grunnen bare ønske hun velkommen og introdusere litt grann før hun går på. Du skal få høre hva hun har på hjertet. Det handler om vinpressen, Guds vinpresse. Det handler om veien inn i løftets landet, så det er vel verdt å få med seg det som Åshild har på hjertet. Et veldig viktig budskap. Og når det er sagt, så er Åshild en av predikantene som skal være med på Himmelpartner profetkonferanse, som går av stabelen siste helga i januar. Og Eva, du må fortelle, hvem skal være med oss på den konferansen? Ja, vi ser veldig frem til Himmelpartners profetkonferanse, som er 28.–30. januar. Da kommer Markus Holm fra Danmark, Ove Krygman fra Sverige, Annie Skau fra Norge og Åshild Bjørk Tønnesen, som går i denne menigheten her i Grimstad. Og dere får jo en smakebit nå når dere skal høre Åshild forkynne dette synet hun fikk. Men vi har veldig forventning til denne konferansen. I 2017 så talte jo Gud til du at, han sa det på engelsk, bring in the prophets. Det var en tiltale fra Gud av å bringe inn profetene inn i tjenesten til Himmelpartner. Gud, han er den som setter tjenestegavene sammen for at vi skal utfylle hverandre og betjene hverandre. Og det er noe spesielt når profetene kommer sammen. Det kommer et spesielt nærvær, Guds nærvær. Profetene forløser dette nærværet, og det er spennende å høre hva Gud har i tida vår, hva Gud vil si til menigheten. Den som har ørene hører hva ånden sier til menigheten. Og vi har veldig forventning til denne konferansen. Det er jo spesielt med profeter. De bringer med seg et Guds nærvær på en helt spesiell måte. Vi har akkurat tatt besøk av Markus Holm her på Himmelpartner Bibelskole. Og hvordan Guds herlighet bare kommer inn i atmosfæren, fordi at en profet bringer med seg Guds nærvær, og han har en helt spesiell måte å åpenbare Guds ord på når han underviser Guds ord. Så vi er veldig takknemlige og glad for de profetvennene som er venner av vår tjeneste, og at de stadig kommer innom oss. Vi har jo hele bredden, og vi ønsker ikke å være en sånn nisje på noe, men vi ønsker å ta del i alt det som Gud har for oss. Og så vi har innom aposteltjenesten her, profettjenesten, vi har innom evangelisten og hyrden og læreren. Alt sammen ønsker vi å ha representert her i menigheten Moria og i misjonen som vi driver i Himmelpartner. Så denne profetkonferansen er ganske viktig faktisk, ikke bare for å sette kursen videre og få stadfestet og bekreftet det som Gud allerede har lagt ned i hjertene våre når det gjelder visjon og sånne ting, men for den enkelte å komme her og bli møtt av Gud på den type måte som ikke du kan få gjennom en lærer, en lærer eller evangelist eller profet, men på den måten du kan bli møte Gud gjennom denne profetiske salvelsen, det er meget dyrebart. Så absolutt, minst en gang i året, så bør du komme på en profetisk konferanse, og vi anbefaler på det sterkeste Himmelpartner profetkonferanse. Du kan gå inn på himmelpartner.no og melde deg på. Du kan se info og tider og sånne ting her. Vi har seminar på dagtid. Konferansen er jo gratis på kveldstid, men på dagen så har vi litt lunsj og sånne ting, og det kan du lese om på himmelpartner.no. Så vær i tide. Vi tror at vi får plassproblemer, og det er luksusproblemer, så det er jo herlig. Men vær gjerne tidlig ute og meld deg på den konferansen der. Og da tror jeg bare vi skal gå inn i det budskapet som Åshild har på sitt hjerte.
Og så må du bare sitte med å være åpen, og så tror vi at Gud skal tale til det. Vi ber en liten bønn for deg som lytter nå. Kjære himmelske far, vi ber om at du kommer med ditt nærvær, med din kraft, og jeg takker deg for at salvelsen her til å bryte åket for mennesker som har bånd og lenker i livet sitt, Herre. Vi priser deg for det, Herre. Kan ikke du velsigne de som ser på nå, Herre? Ja, Herre, vi bare takker for hver enkelt som ser på denne sendingen, Herre. Og vi bare ber at du skal komme nå på en spesiell måte, Herre. Vi bare ber om åpenbaringsånd, Herre. At du skal sette lyset på den enkeltes liv, Herre. Takk at du er en Gud som ser. Du er en Gud som velsigner, Herre. Du er en Gud som bare ønsker at vi alle skal innta det løftet eller landet som du har for den enkelte, Herre. Og vi bare priser deg for at du kommer nå, Herre, og åpner hjertet, Herre, og setter lyskasteren på, Herre, med din åpenbaringsånd, Herre. Priser deg for det, Herre. I Jesu navn. Amen. Da setter vi over til Åshild. Gud velsigne deg. Hei, mitt navn er Åshild. Jeg går her i Moria sammen med min mann Frode og våre to gutter Samuel og Johannes. Og det er en stor ære å få lov å dele det Gud har lagt på mitt hjerte i dag. Gud, han taler til oss på ulike måter, og den måten han helst taler til meg på, det er gjennom syn. Og for et par uker siden så fikk jeg to syn som jeg vil dele med dere. Og det første jeg så, det var et stort brunt kar. Og oppi det karet var det mange druer. Og så så jeg en dame som gikk der barføtt og tråkka og trampa på de druene. Det var et sånn et pressekar som de brukte før når de skulle lage vin. Og når jeg så det, så skjønte jeg hvor Gud ville hen. For på samme måte som druene blir presset, så kan vi mennesker oppleve at vi kommer i perioder hvor vi blir presset, sånn at ny vin kommer ut av oss. På samme tid så fikk jeg se et annet syn, og da så jeg mange mennesker som sto på rekke og rad foran en startlinje. Alle så hadde de en snor med et kompass rundt halsen, og i hendene hadde de et kart. Og på det kartet som så ut som et hvilket som helst vanlig kart, så var det tegnet en ring rundt et spesielt punkt. Og over det punktet så sto det «Det lovede land». Og det som er til felles med de her menneskene, det er at de alle har fått et løfte, et ord fra Herren eller en profeti om sitt lovede land. Og du og vi har fått et kall på våre liv, en oppgave som Gud vil at vi skal utføre mens vi er her nede på den jorda, og han har et lovet land for oss, som han vil at vi skal innta. Og han hadde et lovet land for Israelsfolket, når han ledet dem ut av Egypt. Det var Kanans land, et land som fløt av melk og honning. Et land han ville de skulle innta og leve og bo i. Et land han hadde forberedt for dem. Og Gud, han har forberedt et land for du og for meg her nede. Et land hvor vi fullt ut får leve i det kallet som han har på våre liv. Og på samme måte som Israelsfolket, så er det en vandring for å komme inn i det landet. Før startskuddet går, så får jeg lov til å se litt av hva som befinner seg foran de her menneskene, og det jeg ser er at alle har en sti. Stiene er ulike, men alle leder fremover. Alle er godt oppmerket og ikke vanskelig å følge. Og langs stiene så er det plassert ut ulike ting på ulike steder, og det første jeg ser er en stor gammeldags brønn. Og på den brønnen så står det skrevet «Det levende vann». Langs kanten av brønnen så står det en trekopp med navnet på den personen som går på den stien. Og det her er ikke en brønn som er tom. Det her er ikke en brønn hvor du trenger å kaste ned den bøtta og fire opp i håp om å finne noe vann. Den brønnen er full med vann helt til toppen, så det nesten renner over.
så får jeg også se at det står store frukttrær langs stien med moden frukt. Så er det plassert ut skilt hvor det står velbekomme. Og ved siden av frukttrærne så er det en hvitmalt nydelig benk hvor det står hvilebenk på. Og den benken er også plassert ut ulike steder langs stien. Og på ett punkt så kan jeg se at sola går opp og sola går ned. Og alle stiene de leder til en åpen plass. Og på den åpne plassen så står Jesus. Og bak Jesus så står det her karet, det pressekaret som vi fikk se fra begynnelsen av. Og så ligger det en invitasjon i både øynene og handa til Jesus som strekker seg mot det karet. Og så lyder startskuddet, og så blir jeg flyttet tilbake til start, og så får jeg se hvordan menneskene begynner å bevege seg på stiene sine. Og selv om alle menneskene er forskjellige, så ser jeg fort at det er tre ulike grupper av mennesker som jeg har lyst til å dele med dere. Og den første gruppa, før startskuddet går, så er de mest ivrige. De er spent, og det er nesten som de står og sparker i bakken som hesten gjør før et veddeløp. Og når startskuddet går, så strener de av sted. De er forventningsfulle, og de er målrettet og fokuserte. De går med hodet ned i kartet. De eneste gangen de løfter blikket, det er når de skal bruke kompasset for å se om de er på rett vei. Og det er de veldig, og det gjør de veldig ofte. For de vil være helt sikre på at de er på vei mot det lovet land. De har kun ett mål for øyet, og det er å nå det landet. Så de enser ikke omgivelsene rundt seg. De ser ikke brønnen med det levende vann. De ser ikke frukttrærne med den modne frukten. Og de ser ikke hvilebenkene. Og når de kommer til den åpne plassen hvor Jesus står med karet, så ser de hverken Jesus eller karet, og de går rett forbi. Den andre gruppa, de er også målbevisste og fokuserte, men de løfter blikket av og til. Ikke ofte, men nok til å registrere omgivelsene rundt seg, nok til å se brønnen med det levende vann, nok til å se frukttrærne og hvilebenkene. Men de tar seg ikke tid til å drikke av brønnen. De tar seg ikke tid til å sitte på hvilebenken, men de tar med seg litt frukt og spiser mens de går, for de har ingen tid å miste. Og når de kommer til den åpne plassen med Jesus, så ser de både Jesus og karet. Og alle vet hva det innebærer å gå opp i det karet. Og det som jeg kan se at blikket deres flakker fra kartet til Jesus til karet og tilbake igjen, og så får jeg høre noe av det de tenker. Dette er ikke plassert på mitt kart. Dette er ikke en del av min plan. Jeg har ikke tid til å stoppe her. Jeg orker ikke smerten med å legge meg ned i det karet. Og så får jeg høre noen få som sier «Jeg har vært der en gang før, og det får holde». Og så fortsetter alle som en forbi Jesus og karet. Og det som jeg ser er likt med de to gruppene, er at i det de passerer Jesus, så blir det lovet landet, det blir fjernere og fjernere. Og jeg får også se at Gud i sin nåde setter Jesus og karet foran de gang på gang, men de fortsetter. Den siste gruppa, de er jo målbevisste og fokuserte, men når startskuddet går, så har de et smil om munnen. De går med lette steg, og innimellom ser det ut som om de danser. Kompasset, det henger rundt halsen, og kartet, det er sammenbrettet i den ene hånda, fordi de vet hvor de skal. Og de har ikke tenkt å gå glipp av alle velsignelsene og mulighetene langs veien, for de vet at reisen er avgjørende for å nå målet. Så de tar seg tid til å drikke av brønnen med det levende vann. De spiser av frukttrærne. De setter seg på hvilebenkene og nyter soloppganger og solnedganger.
Og når de kommer til den åpne plassen med Jesus og karet, så stråler øynene deres som kapp med hjertet. Og selv om alle vet hva det innebærer å gå opp i karet, og selv om alle skulle ønske at de slapp, så er det ingenting de heller vil gjøre, for de vet at når hyrden, når deres Herre ber de om å gjøre noe, så vil de adlyde, og det han ber de om, det er til det beste for de selv. Så alle som en tar tag i handa til Jesus, som hjelper de opp i det pressekaret. Og i det de skal legge seg ned, så forsvinner druene under dem, og så blir det til et alter, et gammelt steinalter, hvor det står gravert inn noen tall. Der står det 118-27. Og den hellige ånd visker til meg at det er salme 118-27. Og der står det: «Bind høytidsofferet med rep like inn til alterhornene.» My er det høytidsofferet, og på alteret i tabernaklet så var det sånne horn. Og jeg synes i den engelske oversettelsen, The Passion, det er, synes jeg er så vakkert, for der står det «Tied tightly to your altar, I will give you praise.» «Tett bundet til ditt alter gir jeg deg ære.» Og vi gir Gud ære med våre liv, når vi velger å gå opp i det kar og legge oss på Guds alter. Og av og til så må vi faktisk binde oss fast, for at ikke vi i vårt ubehag skal reise oss der før tida er inne til å gå. Og mens de ligger på det alteret, så får jeg se hvordan Gud begynner å behandle menneskene. Jeg får se hvordan Guds lys og Guds ild begynner å lyse opp hjertet. Og jeg får se hvordan Guds lys åpenbarer mørke områder i hjertet. Hvordan Guds lys åpenbarer sår i sjela. Og så får jeg se hvordan Gud heller sin salveolje i såret, og så forbinder det. Jeg får se hvordan Guds lys åpenbarer demoner, sånn at de sprekker som troll. Jeg får se hvordan Guds lys åpenbarer rom i dypet på menneskene, de rommene som man har lukket døra til, de rommene med smerte, med traume, med utilgivelighet, med bitterhet, med frykt. Og jeg får se hvordan Guds ild renser ut de rommene, så de blir gullende rene. Jeg står og ser på hvordan Gud renser sitt folk, hvordan han på samme måte som druene blir presset, presser menneskene, sånn at det til slutt renner, jeg kan se at det begynner å piple vin ut av kroppene til de menneskene, og hvordan de blir gjennomlyst, hvordan alt inni de blir lyst. Og når de da tar tag i Jesu, han som reiser de opp fra karet, så får jeg se og kjenne en hellighet over de menneskene som ikke var der før. En ny kraft, en ny autoritet, en ny fred. Og for noen av de, og det er et ord til noen som hører på, for noen av de så kan de gå rett ut fra karet og inn i det lovet landet. Vi kan ha områder i livet vårt som trenger å bli lekt og renset. Vi kan ha områder vi er bundet på, som vi trenger å bli satt i frihet fra. Vi kan ha områder som trenger å bli helliggjort. Og jeg tror vi er i en tid, en forberedelsestid, hvor Gud forbereder sin, hvor Jesus forbereder sin brud. Og for mange av oss så tar han oss til side denne tida og renser oss og leger oss og istandsetter oss og forbereder oss for det som kommer. Han kaller oss til helliggjørelse, og jeg har lyst til at vi skal se litt på det ordet,
For på hebraisk så kommer ordet hellig av et ord som betyr å kappe av eller skjære bort. Og det ble ofte brukt om en slakter som hadde et kjøttstykke som man deler i to og legger den ene til siden. Å være hellig betyr å bli tatt ut av en del og lagt til side for en hensikt. Og vi som tilhører Jesus, når vi tar imot han, så blir vi tatt ut fra denne verden, så blir vi innviet til Gud. Og i det frelsesverket som Jesus gjorde på Golgata, når vi tar imot han, så blir vi fullt ut rettferdiggjort og fullt ut helliggjort. Jeg har lyst til å lese to vers som sier det. I Romerne 8:30, «Og dem som han forut har bestemt, dem har han også kalt, og dem han har kalt, dem har han også rettferdiggjort. Og dem han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort.» I Efeserne 1:4 så står det, «Slik som han utvalgte oss i ham, før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige framfor ham, i kjærlighet. Det er sant at vi er helt gjennom helliggjort i Jesus, men det er like fullt ut sant at Gud kaller oss til helliggjørelse. Og det vil i praksis si at vi lever etter det Gud allerede har virket i oss, at vi blir mer og mer lik Jesus. I 2. Korinter 7:1 så står det, «Derfor, mine kjære, da vi har disse løftene, så la oss rense oss fra all urenhet på ånd og kjøtt og fullføre vår helliggjørelse i frykt for Gud.» I 1. Tessaloniker 4:7 så står det, «For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse.» Og 1. Peter 1:15, «Men slik som han kalte dere hellig, slik skal også dere være hellige i all deres ferd, for det står skrevet, dere skal være hellige, fordi jeg er hellig.» Og i Romerne 12:1, «Jeg oppmuntrer dere derfor, søsken, ved Guds barmhjertighet, at dere henstiller deres kropper som et levende offer, hellig og velbehagelig for Gud.» Helliggjørelse, det handler om å bli oppdratt sånn at Kristus vinner skikkelse i oss. Det handler om at vi stadig mer og mer blir preget av Guds hellighet i våre liv. Og det er en prosess som varer frem til vi kommer hjem til han i himmelen. Og hvordan blir vi lik Jesus? Jo, det vet vi, det er med å tilbringe tid med han. Med å være tilbedelse, ved å lese Guds ord. Men vi blir det også ved å bli oppdratt, ved å bli renset og lutret. Og jeg synes det er to fine vers om akkurat det med renselse. Den første står i Salme 66:10. «For du, Gud, har prøvd oss. Du har lutret oss slik sølv blir lutret.» Og i Johannes 15:1 så står det, «Jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver gren som bærer frukt, beskjærer han, så den kan bære mer frukt.» Og det ordet «beskjære» på gresk betyr nettopp det å rense og lutre. Og Gud, han renser oss fra ting som ikke er til behag for han. Han renser oss fra ting som kan gjøre at vi har det vondt inni oss. Han renser oss fra ting som kan hindre oss fra å leve det livet han har skapt oss til å leve. Ting som kan hindre oss fra å innta det lovet land som han har for våre liv. Og hvorfor renser han oss? Først så vil jeg si at det å bli renset, det er smertefullt. Det er smertefullt når Gud åpenbarer synd i livet vårt som vi må ta et oppgjør med å omvende oss fra. Det er smertefullt når Gud åpenbarer sår som vi har i sjela. Det er smertefullt når Gud med sitt lys åpenbarer de rommene som vi har lukket døra til og kanskje kastet nøkkelen til. De rommene med smerte, med ubehandlet traume, med frykt, med forkastelse, med hat.
jeg vet litt om det å bli renset. Og jeg har ikke tenkt å stå her og dele min livshistorie, men jeg har lyst til å si kort noen få ting, sånn at du skal forstå at jeg står ikke her og snakker om noe ikke jeg lever selv. Selv om jeg har vokst opp i en trygg og god familie, så har jeg fått smake noe av denne verdens ondskap. Fra jeg var 8 år til jeg var 19, så er jeg blitt misbrukt og dratt inn i et satanisk miljø. Når jeg var 9 år gammel, så ble jeg giftet vekk til djevelen. Og alle de årene, det gjorde noe med meg som menneske. Det ødela ikke bare kroppen min, men det ødela følelseslivet mitt og tankelivet mitt. Og jeg, siden jeg var liten, jeg har trodd på Jesus, men jeg forsto ikke hva han kunne gjøre. Jeg forsto ikke at det er han som kan ene og alene, kan lege mitt sønderknuste hjerte og forbinde mine smertefulle sår. Og det var først når jeg tillot han å komme inn i mine rom, at jeg ble fri. Og det med tillatelse, det er et viktig nøkkelord for Gud. Han kommer ikke busende inn. Han låser ikke opp de dørene og kommer inn i ditt hjerte hvis ikke du inviterer han. Og det var først når jeg gjorde det og sa, Jesus, jeg overlader alt det her til du. Må du rense meg og må du lege meg sånn som du kan. Hadde ikke jeg gjort det, så hadde ikke jeg kunnet stå her i dag. Han har renset, han har lytret meg, han har istandsatt meg, han har reist meg opp og gitt meg den dronningverdigheten vi alle har fått. Men vi mennesker, vi vil helst ikke kjenne på smerte. Vi vil helst ha det komfortabelt. Og når vi opplever vonde ting, så det vi ofte gjør, det er at da legger vi lokk på det, så bare legger vi det her nede, og så tenker vi ikke på det. Og så har mange tror de at så lenge ikke jeg tenker på det, så eksisterer det ikke, så forsvinner det til slutt. Men det gjør ikke det. Hvis ikke vi lar Gud få komme inn og lege det, så vil det alltid være der. Og Gud, han renser ikke oss fordi han vil at vi skal ha det vondt. Han renser oss fordi at han vil at vi skal ha det godt. Det er nåde over nåde når Gud stiller det karet foran oss. Og jeg synes det står så nydelig i 3. Johannes 1,2. Du elsker det. Jeg ønsker at du i alle deler må ha det godt og være ved god helse, like som din sjel har det godt. Det er Guds hjerte for oss. Han vil at vi skal ha det godt på alle plan. Og så tror jeg det er en grunn til for at han renser oss. Og det er fordi at han istandsetter oss. Og fordi at han har bruk for oss. Vi er kalt til å være lys i denne verden. Og da trenger vi at hans lys gjennomstråler oss. Da trenger vi at alt det mørke i oss forsvinner, så vi kan være det lyset han har kalt oss til å være i denne mørke verden. Han renser oss for at vi skal ha det godt, men også for at vi skal få lov å leve det livet han hadde tenkt, for at vi skal få lov å vandre i det kallet han har på våre liv, så at vi kan få lov å leve i det lovet land som flyter med melk og med honning. Og så er det så viktig for meg å si at vi skal ikke gå rundt og grave i fortiden. Det er den hellige ånds arbeid å peke på ting i våre liv. Vi er kalt til å leve. Vi er kalt til å vandre med Jesus på vår sti. Vi er kalt til å elske han og bli elsket tilbake og vandre inn i de gjerningene som han på forhånd har lagt klare for oss. Vi er kalt til å drikke av brønnen med det levende vann. Vi er kalt til å spise av frukttrærne. Vi er kalt til å sitte på hvilebenkene når det trengs å nyte soloppganger og solnedganger. Men de gangene Jesus kommer med det karet, så må vi velge å være lydige. Vi er kalt til å leve, men av og til så må vi dø for å leve.
Og det er det som skjer når vi går opp i det prestekaret, da dør vi på oss selv. Vi dør i kjøttet vårt, i vilja vår. Det eneste han ber oss om, det er å stole på han. Israelsfolket, de vandret jo 40 år i ørkenen før de kom inn i det lovede land. Fordi de begynte å surmule, de begynte å klage, de begynte å gå sine egne veier. Må ikke vi bruke mer tid enn nødvendig for å nå vårt lovede land? Må vi ha det hjerte som David hadde, som var: rens mitt hjerte, Gud, og forny en stødig ånd i mitt indre. Må vi være lydige når vår Herre og Mester ber oss om å gå opp i det karet. Og jeg skal love deg at når du kommer opp av det karet, så vil du ha en ny kraft, det vil være en ny styrke, det vil være en ny salvelse over ditt liv, og en ny hellighet over ditt liv. Og de soloppgangene og solnedgangene vil være sterkere enn de noen gang har vært. Du kan ikke rense deg selv. Det eneste du skal gjøre, er å tillate Gud å gjøre det. Og jeg har lyst til å dele noe som Gud delte med meg i fjor, for da var jeg oppe i det karet. Og da var jeg egentlig ganske irritert, for jeg har vært i det karet mange ganger i løpet av mitt liv, og da sa jeg til Gud: er det nødvendig? Må du være så nøye? Og da smilte han, så sa han til meg: ja, barnet mitt, det må jeg. Og jeg vet at når Gud ber meg om å gjøre noe, så gjør jeg det. Det har jeg lært. Og på samme tid som jeg var i det pressekaret, så fikk jeg et sånn veldig ønske om å pusse ned et kjøkkenbord som vi har. Det kjøpte min mann for mange år siden. Han kjøpte det brukt, og det var veldig brukt. Det var masse flekker, det var skrap, malingen var avskallet, og på noen steder så det ut som om noen hadde suttet med en kniv og lagd sånne dype merker. Jeg har alltid hatt en dug oppå, men så begynte jeg å kjenne at jeg hadde så lyst til å pusse det ned sånn at det ble sånn som det opprinnelig var tenkt å være. Og så har jeg en utfordring. Jeg er jo ikke praktisk sans, men jeg har en mann som er veldig handy. Så han har alltid gjort sånne praktiske ting hjemme, men i fjor så fikk han et kall. Og om det var fra Gud eller ikke, det skal ikke jeg svare på. Men han fikk det for seg at han skulle gjøre meg mer handy. Så når jeg begynte å spørre Frode: kan du gjøre det for meg? Så begynte han å svare: Åsil, det må du gjøre selv, for det er sånn du lærer. Og det er sant, men det er veldig irriterende av og til. I hvert fall for min del, for jeg vil gjerne ha ting gjort i et nu, samtidig som jeg er veldig redd for å gjøre feil. Så når jeg da mannet meg opp for å spørre Frode om det her, så var jeg redd for at jeg fikk det samme svar, men tenkte: hvis jeg bare spør ekstra fint, og han må jo skjønne at jeg ikke kan klare å puste ned et bord. Så jeg sa det så fint, spurte så fint jeg kunne, og så fikk jeg samme svar igjen: Åsil, nei, det må du klare selv, for det er sånn du lærer, og det klarer du helt fint. Og det jeg gjorde da, det var at jeg lukket munnen, og så telte jeg til 10, for at jeg ikke skulle si noe jeg kom til å angre på, for da ble jeg litt irritert. Og så sa jeg: greit, det skal jeg gjøre. Og så har jeg husker jo fra sløyden jeg var liten, at det var noe som het pusspapir. Så jeg jo veldig mørkt på å skulle pusse ned det bordet med pusspapir. Men min mann ga meg et lite tips, som måtte være noe som hette pussemaskin. Det har ikke vi, sa han, men det har din far. For min pappa, han eier alt mulig sånn. Så jeg ringte til min far og fortalte hva jeg ville gjøre, og spørte om jeg kunne låne pussemaskinen hans. Og da ble det veldig stille i den andre enden. For min far kjenner meg, og han var nok redd for både bordet og den pussemaskinen. Så han sa: Åsil, jeg kommer ned det. Så han kom ned og hadde med seg pussemaskinen, og vi bar ut det her bordet. Og så sa jeg til pappa: kan ikke du bare vise meg litt på det ene hjørnet, så skal jeg gjøre resten.
Og jeg så at min far tenkte, og jeg så at han var litt stresset for hvordan han skulle få sagt det her. Så han fikk sagt noe så som du, Åsel, har tenkt litt at skal ikke jeg bare ta og pusse det bordet for deg, så kan du se på, så kan du det til neste gang. Og inni meg så ropte jeg egentlig halleluja, for da visste jeg at jeg slapp det. Og mens jeg sto der og så på min far, som med kyndig hånd førte denne pussemaskinen over det bordet, så begynte Gud å tale til meg. Og det kjenner jeg han gjør til noen av dere. Da sa han at Åsel, du er det bordet. Det eneste du skal gjøre er å stå der og tillade meg med min kyndige hånd og føre min pussemaskin over og pusse deg så du blir sånn som du opprinnelig var tenkt å skulle være. For det er det Gud gjør i den renselsesprosessen. Han fører oss tilbake til den han skapte oss til å være. For i løpet av livet så kan vi møte på ting som kan få deler av oss til å falme. Og det var det jeg så når min far var ferdig, så fikk jeg se hvordan de åringene var sterkere enn de hadde vært. Og da sa Gud til meg at du har hatt farger i ditt liv som har vært falmet. Men gjennom denne prosessen så vil de fargene være sterkere enn noen gang før. Og så sa han det at av og til så tar det litt tid. Og det var det jeg så på de områdene på bordet som var, hadde de dypeste merkene. Der måtte min pappa bruke litt lengre tid, og sånn er det. Av og til så tar det litt tid. Men vi må stole på at Gud vet hva som er best for oss, at han har kontroll og at han skaper noe vakkert ut av det som ble ødelagt. Akkurat nå så stiller Jesus det karet foran noen av dere. Jeg kjenner det mennesker som har sår i sitt hjerte som ikke er lekt. Og jeg kan se mange rom som er låst, og som inneholder mye mørke. Og Jesus, han står der med handa og spør om du er villig til å ta tag i den handa, så han kan hjelpe deg oppi. Og akkurat nå, så er det noen av dere som går igjennom en renselse som ligger på Guds alter og som kjenner at du blir presset så til de grader at du føler at det ikke er noe mer igjen av det. Men jeg kjenner at akkurat nå så vil Gud med sin hellige ånd forfriske du. Han vil gi deg ny kraft og ny styrke, og han vil føre deg inn til kjernen i den stormen du er. Så er det et stille sted midt i stormens øye, og han vil lede deg med sin hand inn der, inn til hans hjerte, hvor du skal få kjenne hvile midt i det vanskelige, midt i den prosessen du er i. Og han sier at du skal ikke frykte. Vær ikke redd, for jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Jeg styrker deg, jeg hjelper deg, og jeg holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Og så kjenner jeg at jeg har lyst til å oppmuntre deg til å spørre Gud akkurat nå. Er det noen områder i mitt liv som du ikke har behag i? Er det noen områder i mitt liv som du trenger å lege eller sette meg i frihet fra? Og så vil han der du er svare. Vi har med en mektig Gud å gjøre, det er ingenting som er for vanskelig for han. Og du trenger ikke ha vært igjennom samme ting som meg. Men jeg tror at vi alle, i hvert fall en gang, bør være oppe i det karet. Fordi at vi lever i en verden som ligger i det onde, og alle så møter vi på ondskap. Og så er vi så heldige at vi har ett håp, og det håpet det har et navn, og det navnet er Jesus. Og jeg har bare lyst til å be litt for du som hører på. Jeg bare takker deg, Gud,
for at du med din hellige ånd rører med menneskene som sitter og hører nå. Takk at du elsker dem. Takk at du har kalt dem med et hellig kall. Takk at du har bruk for dem i denne tida. Og så ber jeg bare Gud om at du akkurat nå åpenbarer de rommene, de sårene som du ser trenger å bli lekt og som trenger å bli renset. Og så bare ber jeg Gud for de som går igjennom de her tøffe renselsene akkurat nå. Jeg bare takker deg for din fred over dem. Takk at du leder dem inn til ditt hjerte, hvor de kan finne din hvile. Og jeg takker deg at de skal få ny kraft og ny styrke. Og takk at de skal få lov å stå opp med ny kraft, med ny autoritet i det de kommer ut av det karet. Og jeg takker deg for at det lover land. Etter karet så vil det lover land være mye nærmere enn det noen gang har vært. Takk at du rører og taler til mennesker akkurat nå. Takk at vi kan bryte frykt over menneskers liv akkurat nå. Jesus. Jesus. Og så blir jeg minnet om å dele. Jeg tror det sitter noen mennesker som bærer på skuffelse over at ting ikke ble sånn som du hadde tenkt. For en stund siden så tok Jesus meg i handen, og så sa han til meg at jeg vil vise deg noe. Så førte han meg inn i et hus, åpnet en dør, og den døra førte ned til kjelleren. Og jeg har vært i den kjelleren mange ganger, og det er gjerne et bilde på ting i mitt liv som han trenger å belyse. Og selv om jeg ikke er innerst inne, så hadde jeg ikke lyst til å være med Jesus ned der, for jeg var redd for hva jeg ville finne. Men jeg valgte å gå med han, og når jeg kom ned så så jeg at alt så lyst ut. Men så førte han meg til et lite hjørne, og der lå det en liten kiste som var lukket, og så sa han at i den kista så ligger det skuffelser over at ditt liv ikke ble sånn som du hadde tenkt og håpet. Og jeg har lyst til å dele hva han gjorde med meg, for det er noe han vil gjøre med noen av dere. Han spurte meg, vil du åpne den kista? Så sa jeg, ja, det vil jeg. Så tok han meg i handa, så løftet jeg opp kista. Så førte han meg ut av huset og inn i, det så ut som en blomstereng. Masse blomster og frukttrær, og så kom jeg til midten, og der var det gravd ut. Fra jorda så var det gravd opp et lite hull, og så sa Jesus, du kan legge kista oppi der. Så la jeg kista oppi der, og så kom Gud og den hellige ånd, og de sto rundt meg. Og så åpnet jeg den kista med all den skuffelsen, all den bitterheten og til og med sinne jeg hadde hatt. Og jeg fikk lov å grine det ut, og jeg lot Gud få rense den kista, så den ble helt tom. Og så så jeg hvordan Jesus tok jord over den kista, og mens jeg grein, så falt mine tårer ned på den jorda, og så begynte det å vokse nydelige blomster og et stort magnolia tre. Og det er noe av det Gud gjør. Han vender det vonde om til noe godt. På engelsk så står det at det er beauty for ashes, at han skaper noe vakkert ut av asken, ut av det som er vondt. Og det sitter noen som bærer på en sånn en liten kiste. Og Jesus spør du akkurat nå om du vil åpne den og gi den kista og gi de følelsene til han. Så jeg bare takker deg, far, at akkurat nå så bryter du skuffelse og bitterhet og nederlag over mennesker. Og så takker jeg deg for at du vender alt det vonde om til noe godt for deg som elsker du. Og jeg takker deg at ut av det vonde så skaper du et vakkert tre. Så skaper du vakre blomster. Og så fører du de menneskene ut i frihet.